Her er min tredje bok om antiinflammatorisk mat. Men denne skiller seg fra de to andre om start 30 år igjen nytelse, gjennom at dette handler om både maten og livsstilen som kan dempe inflammasjon. Og så er boka laget som en sånn personlig guide fra meg til deg, da, hvor du starter med å fylle ut liksom, i en skoledagbok. Denne boken tilhører her. Journalen tilhører Berit, og nå er det mine forandringer som skal inn i boka her. Da får jeg altså en personlig guiding. Jeg holder deg i hånda gjennom de her 30 dagene. Du leser litt grann for hver dag, planlegger uke for uke, går gjennom hvilke tegn og symptomer du ønsker å forbedre, og følger de her forandringene dine gjennom ukene.